gærent, eller? Hva da? Priva, kom igjen. Hva? Hva skal jeg si? Jeg har vondt i visdomstanna. Klarer ikke snakke. Har du Paracet? Sorry. Har du så vondt? Men tok ikke du de tenna i fjor, da? Jo, jeg husker at Eva måtte kjøre til tannlegen fordi du hadde tannlegeskrekk. Tok du dem aldri? Jeg frika ut. Stakk fra tannlegen. Ikke si noe til Eva. Mandag, altså. Kan holde deg i hånda, jeg. Ja, Freddy. Supert! Ja, men da ses vi. Ha det! Anne fra hovedkontoret kommer over, men... Oi, det kan bety litt av hvert. Vi må være på lag, ikke sant? Ja, bra. Går det bra? Det er ikke noe galt. Nei, du er bare så stille. Nei, bra. Så hyggelig at dere kunne komme. Hei. Hei. Hei, hei, Herman. Hei. Hyggelig, Eva. Så god. Hei, Herman. Dette er Priva, mannen min. Der var han. Hyggelig. Stig inn. Bjørn Ivar. Velkommen skal du være. Da er vi igjen. Du, Anne her, forteller meg at Turi skal slutte. Er det sant? Ja, så teamlederjobben er ledig fra oktober. Kunne det vært noe for deg, Eva? Altså, det er jo virkelig et stort steg opp, da. Så Kaja her skryter sånn av deg. Så hyggelig. Nå har vi jo kanskje blitt enige om at ikke vi ikke skal ha noe jobbsnakk her i dag. Eller? Vi får prate om det litt i kveld, vi da, til. Ja, alle sammen. Bjørn Ivar og kompani. Velkommen skal dere være. Hyggelig å se dere. Skål. Takk, skål. Veldig hyggelig at dere kunne komme. Ja, takk for det, altså. Bjørn Ivar, hjertelig velkommen. Skål. Du, hva sier dere til en båttur da, for middag? Liten tur på fjorden. Virkelig fantastisk. Ja, Bjørn Ivar, Kaja sier du er statens mann. Ja, Per Ivar er IT-ansvarlig. Per Ivar? Ja. Heter du Per Ivar? Ja. Ja. Per Ivar. Jeg har jo sagt Bjørn Ivar hele tiden, jo. Men du reagerte ikke når jeg sa Bjørn Ivar. Så beklager det der, altså. Ja, det går fint, det, altså. Nei, men vet du hva? Jeg lurer på om vi skal pakke ut litt, hvis vi skal på båttur og alt. Da gjør vi det i full fart. Det er sikkert en god idé, ja. Driver du bare der om andre, Kaja? Hørte du hva hun sa? Den teamlederjobben kunne bli min. Altså, hvis du holder på sånn, tror du jeg får jobben da? Men slapp av. Jeg helmer ikke. Har du tannverk? Hva? Du driver og tar deg til kinn, sånn som du gjorde rett før du tok visdomstanna. Jeg tror bare slapp av. Få se. Fy sør! Det var det jeg visste. Hva gjorde du? Fasen, du har ikke tatt den visdomstanna en gang. Jeg kjørte den hjemme og bestilte team til deg. Herregud, hva er pyser du her? Hei! Vi tenkte vi skulle dra ned. Ja, du, med Per Ivar så akkurat og prate om at han blir igjen her og laver middag. Den tar litt tid, sånn at når vi kommer tilbake, så er maten klar. Så deilig det. Ja. Ok, da venter vi ute. Jeg kommer om et øyeblikk. Nå gir du deg to Paracet, og så laver du noe middag. Så skjerper du deg. Hvordan skal du?